Nå er jeg oppe. Nå er vi med i tømmerbåten. Ja. Hvor skal du ta det bort? Når jeg har kommet der. August og pappa tar tømmerbåten. Ja. Ja. Nå må vi ta den ned. Se nå da, det kommer snart. Tenk hvis det spruter. Vent litt. Du må ta den ned. Nå skal vi kjøre ned. Ja, vi må filme oss. Vi tar den ned. Oi, oi, oi. Er du klar? Ja. Er du klar? Ja. Oi, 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 oi. Oh. Oi! Oi!